Velkommen til en ny æra innen mobilitet i Agder. Mitt navn er Ragna Skøyen. Jeg er prosjektleder for AKT SWIP, et innovativt samkjøringsprosjekt som er i ferd med å forandre måten vi ser på transport i vår region. I AKT er vi drivet av kundenes behov. Vi jobber konstant for å tilby pålitelige, tilgjengelige og miljøvennlige transportalternativer for innbyggerne i Agder. I 2020 introduserte vi AKT SWIP, et fleksibelt mobilitetstilbud lagd for å forbedre og utvide transporttilbudet for eldre i deler av Agder. Nå skal dette utvides til alle de 25 kommunene i Agder. I denne filmen vil du se hvordan AKT SWIP gir eldre og andre målgrupper i Agder større frihet, fleksibilitet og økt livskvalitet. Velkommen til AKT SWIP. Agder Kollektivtrafikk er mobilitetsselskapet i Agder. AKT har en klar målsetting å tilby pålitelige, tilgjengelige og miljøvennlige transportalternativer til innbyggerne i Agder. AKT er drevet av kundenes behov. Vi lytter til kundenes tilbakemeldinger og vurderer fortløpende deres tilfredshet med våre tjenester. I 2020 lanserte vi prøveprosjektet AKT SWIP. AKT SWIP er et spennende og innovativt mobilitetstilbud som er utviklet for å forbedre og utvide transporttilbudet for reisende på ulike områder i Agder. Visste du at nesten 4 av 10 eldre over 85 år opplever utfordringer med å kjøre bil, eller ikke har tilgang til bil eller førerkort? AKT SWIP gir eldre mennesker muligheten til å være mobile, selvstendige og delta aktivt i samfunnet, samtidig som de kan bo hjemme lenger. AKT SWIP-konseptet er også skalerbart i forhold til andre målgrupper og servicenivå. Dette er en samkjøringstjeneste som kjører på bestilling. Vi plukker opp de reisende der de bor og kjører dem dit de vil. AKT SWIP er utviklet spesielt for eldre og innbyggere som av ulike årsaker ikke kan benytte det vanlige kollektivtilbudet. Dette er vårt svar på utfordringer som følge av en aldrende befolkning. Med en økende eldre befolkning øker også behovet for sykehjemsplasser og omsorgstjenester. Dette er kostnadskrevende for kommunene og en utfordring for samfunnet som helhet. Vår hypotese er at AKT SWIP vil øke livskvaliteten og redusere behovet for helse- og omsorgstjenester og sykehjemsplasser. Dette kan gi store samfunnsøkonomiske fordeler i tillegg til økt livskvalitet. For Rainer Gahn er hente- og bringetjenesten SWIP blitt selve livsnerven etter at han ble bevegelseshemmet. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten denne transporttjenesten fra AKT. Minibussen fra SWIP henter meg hjemme og bringer meg dit jeg skal, enten det er til butikken eller til legen, sier den uføre pensjonerte 64-åringen fra Vågsbygd. Og dette er Jorild Pedersen som er på vei til tirsdagstrimmen. Det er dagens høydepunkt, sier hun. Hun har bodd alene siden mannen gikk bort for 20 år siden. For Jorild betyr AKT SWIP forskjellen mellom en passiv tilværelse hjemme og et aktivt liv hele uken. Med fellestrim, strikkeklubb og allsang for aktiv senior i Vågsbygd. Sjåførene på SWIP-bussene kjenner de fleste brukerne og forteller om hyggelige møter med fornøyde kunder. Så hvordan fungerer egentlig AKT SWIP? Det er enkelt. Du bestiller en tur via app eller AKTs kundesenter. Du gir informasjon om hentetid og destinasjon, og deretter hentes du av en av våre sjåfører som tar deg til målet ditt. Som SWIP-kunde kan du også få tjenester som at sjåføren henter deg ved døren, og kan til og med hjelpe deg med å bære handleposene helt hjem. Turen koster det samme som en honnør enkeltbillett. Dette er ingen taxitjeneste. Turen som bestilles lages underveis i baksystemet til AKT SWIP,
som betyr at du må akseptere at minibussen tar en ekstra omvei for å plukke opp andre kunder på vei til også deres destinasjoner. Samkjøring er altså en viktig del av konseptet. Dette er noe mange av brukerne av AKT Swip synes er positivt, da de møter andre mennesker underveis. AKT Swip varierer i dag fra kommune til kommune. I enkelte områder er AKT Swip et tilbud kun for honnørreisende. I andre områder er tilbudet åpent for alle. Tjenesten har i dag over 2000 registrerte brukere, bare i Vågsbygd og Arendal. Og ettersom tilbudet utvides, får enda flere muligheten til å bruke AKT Swip. Tjenesten skal på sikt utvides, slik at alle de 25 kommunene i Agder har ett eller flere områder med AKT Swip. AKT Swip gir deg fleksibilitet og tilgjengelighet. Du kan bestille en tur opp til en uke i forveien og inkludere spesielle behov som for eksempel rullestol. I en brukerundersøkelse spurte vi Swip-kundene om hva de synes om tilbudet. 93% er svært godt fornøyd med tilbudet, og 87% mener AKT Swip fungerer bedre enn andre transportmidler man benytter i dag. Flere av brukerne påpeker at de opplever å ha fått et nytt liv med AKT Swip-konseptet. AKT Swip har en betydelig samfunnsmessig påvirkning ved at de eldre kan fortsette å delta aktivt i samfunnet. De kan handle, delta på arrangementer og være del av fellesskapet slik de er vant med. Mange eldre oppgir at det er fint å kunne være selvstendig og ikke måtte be naboer og familie om hjelp til transport. AKT Swip vekker også oppsikt i utlandet. I forbindelse med det prestisjefylte EU-prosjektet From Isolation to Inclusion var Euronews på besøk i Arendal for å lære mer om denne tjenesten. We know that people who are lonely and isolated, they are in risk of being depressed. They can also be in risk of different illnesses. And therefore it was very important for us to deal with these issues, to see how we can include people and help them to have more quality of their lives. Here in Norway, in Arendal, the European Eye to Eye project focuses on transportation as a tool for inclusion. Bjørg can book a minibus to go to the doctor or the social center. All she has to do is use the project's application or make a phone call, and the bus will conduct door-to-door service. Yes, they pick us up wherever we want. We can get out a lot more than if we did not have the service. And on top of that, they help us with the shopping, taking it right up to our door. They are very friendly. For mange eldre innebærer det å bo hjemme økt livskvalitet ved at de kan opprettholde sin uavhengighet, trygghet og selvstendighet. De opplever ofte bedre fysisk og mental helse ved å delta i sosiale aktiviteter, frivillig arbeid og støtte lokale arrangementer. AKT Swip gjør dette mulig. Ved å tilby eldre muligheten til å bo hjemme lenger, tror vi at kommunene kan redusere kostnadene for å drive institusjoner og sykehjem, noe som illustrerer samfunnsnytten. AKT Swip deltar sammen med blant annet Transportøkonomisk institutt i forskningsprosjekter om offentlige samkjøringstjenester for å undersøke effekten av tjenesten. Dette støtter oppnåelsen av flere bærekraftsmål i vår region. AKT Swip er frihet, fleksibilitet, økt livskvalitet og muligheten til å delta i samfunnet uten å være avhengig av andre. Marit og Per Kator har prøvd ut ordningen med AKT Swip, og dette er deres erfaring så langt. AKT Swip er et kjempeflott tiltak som vi kommer til å få benytte oss av. Det synes jeg også, og det som er det fine, at vi kan bestille dem, og at de kan kjøre oss der vi ønsker. Enten lege eller tannlege eller hva som helst. Og butikken ikke minst. Og da, når vi kommer hjem, så hjelper han oss helt til døra. Så det synes jeg er fantastisk. Og det er snedig for et fint tiltak. AKT Swip. Friheten til å bo hjemme lenger.